gassene mot strømmen. Frittstående klipper, grotter og fuglefjell. Færøyene har et eventyrlig landskap som opprinnelig var en diger undersjøisk vulkan. Det kan vi svære så mye som 65 millioner år siden, så jeg ikke tar feil. Her det fremdeles steder som ikke utforsket. Jeg drar ut til et mystisk hull som angivelig går tvers gjennom Mykines. Det for smalt for en færøysk robåt, så ingen har noensinne prøvd å komme gjennom. Her går det en grotte inn i fjellet som går tvers igjennom. Det jeg vet ikke om dette smart. Jeg ser lys i den andre enden, men kan uansett ikke snu, for strømmen trekker meg gjennom. Jeg må bare kjøre på. Det var ikke forsvarlig. Det der, det burde du ikke gjort. Men... Dette den verste dagen! Dette den råste dagen! Dette henger!